Og jeg har fått en hilsen, tror jeg, fra Herren til oss alle sammen. Og jeg har som en overskrift over det jeg skal si, bønnebyrder. Bønnebyrder. Og jeg vil lese ifra 2. Timoteus brev, det første kapittel, i Jesu navn. Paulus andre brev til Timoteus, første brev til Timoteus, andre kapittel, fra vers 1. Jeg formaner dere framfor alt til å bære fram bønn og påkallelse, forbønn og takk for alle mennesker. Be for konger og alle i ledende stillinger, så vi kan leve et stille og fredelig liv med Guds frykt og verdighet i alt. Dette er godt og noe Gud, vår frelser, gleder seg over. Han som vil at alle mennesker skal bli frelst og lære sannheten å kjenne. Det er sånn at jeg opplever noen ganger når Gud gir meg et ord innenfor møtet, at det er på en måte som en byrde. Og det ordet byrde, det har noe med det å gjøre, for det har noe med at Herren legger noe på deg. Og det er ikke noe som er spesielt tøft eller dårlig, men det opptar deg. Og det er veldig godt å kunne få lov til å dele da det som er lagt på deg på en måte som byrde. Og den sangen som vi hørte her, den har litt også med det å gjøre, fordi at en byrde er å føle det Gud føler. Og den byrden kommer til oss via Jesus, ved den hellige ånd. Og det kan være spesielt når vi får disse bønnebyrdene, for det er flere typer av dem. Og da er spørsmålet, hva gjør vi med bønnebyrden? Jo, hvis vi går med den hele tiden, så er ikke det hensikten med det. Men vi returnerer bønnebyrden til den allmektige Gud ved den hellige ånd gjennom Jesus. Så det er ikke meningen at du skal gå der og være tynget av den byrden hele tiden. Men det er noe som Herren har lagt på deg for at du skal gå til han med det. Og deretter så svarer Gud vår bønn, og så fjerner han byrden. Jeg har hatt stor glede av å følge virksomheten til Reinhard Bonke, og blant annet så hadde han gjennom en rekke år, en som fortsatt er i tjeneste, han er hjemme hos Herren, det var Susette Hatting, og hun har vært leder for bønnarbeidet og har en veldig sterk tjeneste og mye erfaring når det gjelder bønn. Og hun nevner i en bok som hun har skrevet to slags byrder i sitt liv som forbeder. Og den ene byrden, den kaller hun for impulsbyrden. Impulsbyrden. Det er nemlig sånn at noen mennesker, de kommer til å være i akutt behov for hjelp. Og derfor så er denne impulsbyrden som Herren gir oss, den er som et akuttmottak. Alarmen går, og hvis du har hatt litt med sykehus å gjøre, og du har sett noe av det, så vet du at når alarmen går, og sykepleieren kaster alt annet fra seg for å ta seg av en akutt situasjon. Og da kan det være spørsmål om liv eller død. Og jeg tror at den hellige ånd, den gir den som er åpen for det, impulsbyrder, som er et akutt rop
som krever øyeblikkelig oppmerksomhet og umiddelbar lydighet. Og jeg tror Herren han veldig ute etter å få noen som kan være med, som han vet han kan gi det signalet til, når det et akutt behov. Og hvis vi skal få oppleve noe av det, da krever det en ting, og det en høy følsomhet overfor Gud. For hvis vi bare i vår egen verden, så kan ikke Gud formidle det som ligger på hans hjerte. Men vi må ha denne følsomheten overfor Gud. Og da kan det gjelde noen som i livsfare. Det kan være noen som overveier selvmord, og som minner Herren deg helt spesielt, og vil gjerne at du skal være en som går inn i akutt bønn om redning og hjelp i den situasjonen. Jeg opplever noen ganger at jeg kan våkne om natta også. Det ikke så lenge siden så opplevde jeg det spesielt, og det var et navn som kom for meg, som jeg måtte nevne inn for Herren og be for. Og jeg vet at vedkommende var engasjert nå i en del av det redningsarbeidet som foregår blant flyktninger. Og jeg kjente meg veldig ledet til å be for han, og jeg ble vekket igjen og igjen. Og jeg ønsker å være lydig når det kommer. Noen ganger vi bor sånn til at vi har Europaveien synlig fra stuevinduet, og noen ganger når jeg ser ambulansen komme med blålys og sirener, så kjenner jeg det at da vil jeg be for den personen eller de personene som det gjelder. Men så det en annen type byrde, og det den som Susette Hatting kaller for langtidsbyrden. Det noe som vi ber om hele tiden. Og det flere eksempler på det med sånn langtidsbyrder i bønn. Det kan være blant annet bønn for den byen vi en del av. Det ikke liksom bare noe som du ber en gang, og så du ferdig med det. Men det noe som Herren minner igjen og igjennom. Å be for byen. Og det samme kan være når det gjelder å be for menigheten. Derfor det veldig nyttig å ha noen bønnelister, for det ikke alltid lett å huske alt. Men hvis du har det, så vil Herren kunne hjelpe deg til å være aktivt med å be for menigheten. Og det noe alle menigheter trenger, så det noen som ber, ikke bare av og til eller en sjelden gang, men har det som en byrde hele tiden. Og for meg det også naturlig å ha nabolaget med i det. For det mennesker som nær oss, og jeg tror jeg plassert der med en hensikt. Jeg tror vi bor der vi bor, som en del av Guds plan, ikke bare for oss, men også for de andre som bor der. Jeg veldig glad for å kunne se da naboer på møte nå. Og jeg ønsker å være med og løfte nabolaget. Det liksom rart, du begynner i den ene enden av veien, og så går du bortover, og så kjenner du at noen ganger så det noen som du ekstra blir minnet om å be for. Og selvfølgelig, når det gjelder landet vårt, har det vært behov for å be for Norge, så det i hvert fall nå. Det en bønn du aldri blir ferdig med så lenge du her, så lenge du bor her. Og derfor så sto det her at vi framfor alt skal bære fram bønn og påkallelse, forbønn og takk for alle mennesker. Legg merke til hvor positivt som det snakk om her. Det noen som har så veldig sterke meninger om alt som galt i Norge. Og de veldig aktive, kanskje både i sosiale medier og andre ting,
for å fremme sin misnøye med allting. Jeg tror ikke det at man behøver å ha så mye mer rekruttering i den staben der, men det å være blant dem som løfter fram Norge, på den måten som det står her, i bønn og påkallelse og forbønn og takk for alle mennesker. Det står takk for alle mennesker. Så hvis du er en av dem som bare ser på alt som er vanskelig og alt som er vondt, så blir du veldig negativ. Og du er egentlig ikke noe godt bidrag til å forandre situasjonen. Men hvis du tar dette innenfor Gud i bønn, og har det som en langtidsbønnebyrde på deg, så vil du være forsiktig med hva du sier om mennesker i ledende stillinger. For du bør be for dem. Du behøver ikke å være enig med dem. Du kan egentlig være veldig uenig med dem. Men det fritar ikke deg og meg for det ansvaret vi har fått til å være med i bønn og påkallelse og forbønn og takk. Og så står det spesielt her for konger. Og alle i ledende stillinger. Så de er spesielt nevnt, for de er spesielt utsatt. Og jeg tror at denne verdens fyrste, djevelen, han er veldig aktivt med for å få statsledere og mennesker i ledende stillinger rundt om i verden inn på sitt program. Og hans program, det er å stjele og myrde og ødelegge. Men du og jeg, vi kan være med å løfte dem inn for Gud, sånn at ikke det djevelen har tenkt å bruke disse til lykkes, men at det som Herren har tenkt kan lykkes. Og dette her, det er faktisk nesten som å være med å bygge en åndelig hovedvei i ødemarken. Det kan ta tid og anstrengelser og utholdenhet. Hvis du ønsker å se liksom det prosjektet gå fram, så er det ikke bare noe du kan gjøre en sjelden gang, men du må la det være en del av ditt faste bønneprogram. Det står noe i profeten Jesaja, det 62. kapittel, og vers 10. Fram, fram gjennom portene, rydd vei for folket, bygg vei, og rens den for stein. Reis et banner for folkene. Paulus, han opplevde at han hadde en sånn langtidsbyrde. Han omtaler den i Galaterbrevet, det 4. kapittel, og vers 19, han sier, «Mine barn, som jeg igjen må føde med smerte, til Kristus for skikkelse i dere.» Han opplevde at stadig så måtte han ta denne menigheten der galaterne innenfor Gud, og han sier, føde med smerte igjen og igjen. Så noen ganger så kan den byrden nesten være som at du kommer i fødselsveier. Og da vil Herren kunne gjøre noe ut av den smerten, nemlig at Kristus vinner skikkelse i dem. Og han nevner også denne byrden i 2. Korinterbrev 11, vers 28, og den som har hatt en ledende funksjon i Guds rike, kjenner igjen det han sier. For han sier, i tillegg til alt det andre har jeg det som daglig ligger på meg, omsorgen for alle menighetene. Paulus, han var ikke bare en som hadde én menighet som han hadde ansvar for, men han hadde vært apostel som hadde grunnlagt menigheter, og disse menighetene lå på han som en byrde hele tiden. Og det er ikke en byrde egentlig som mennesker har lagt på oss, men det er faktisk en byrde som Den hellige ånd legger på oss. Og samtidig så kan da også Den hellige ånd salve oss og gi oss kraft, så vi kan bære denne langtidsbyrden.
Vi har noen sterke eksempler i det gamle testamentet på det her, og en av dem er Moses. I 4. Mosebok, det 11. kapittel, så sier Moses det slik til Herren i vers 14. «Jeg makter ikke å bære hele dette folket alene. Det er for tungt for meg.» Og da sier Herren til Moses, «Samle sammen for meg 70 mann av Israels eldste, de du vet er eldste og tilsynsmenn i folket. Ta dem med til telthelligdommen og la dem stille seg der sammen med deg. Jeg skal komme ned og snakke med deg der.» Og så sier Gud til Moses, «Jeg skal ta av ånden som er over deg og legge på dem. De skal bære byrden av folket sammen med deg, så du slipper å bære den alene.» Det er noen som har veldig tro for at menigheten skal ha kun én person som skal være leder, og som skal ha det fulle og det hele ansvaret. Jeg har ikke tro for at det er en bibelsk modell. Gud hadde selvfølgelig nok av sin ånd over Moses, men Moses opplevde det at det her det ble for tungt for han. Og da var det ikke sånn at det ble liksom en dårlig løsning, det var noe som Gud bestemte, nemlig at han skulle samle sammen 70 menn av Israels eldste. Så det var ikke bare noen ganske få, men det var faktisk en hel del som virkelig var ledere og tilsynsmenn for folket. Og så skulle Gud ta av den ånd som var over han og legge på dem. Jeg tror ikke det betyr at det ble noe mindre over Moses. Fordi at Herren står det, han gir ikke ånden etter mål. Så det er ikke sånn at om Gud tar noe av salvelsen som er over en og gir over en annen, så blir det mindre. Nei, det er faktisk sånn at den salvelsen multipliserer seg. Den forsterkes jo flere den blir delt på. Amen. Og da står det i 4. Mosebok, kapittel 11 og vers 25, «Da steg Herren ned i en sky og talte til ham. Han tok av den ånden som var over Moses, og ga til de 70 eldste. Og da ånden hvilte over dem, talte de profetisk. Men de fortsatte ikke med det. Så du ser at nådegavene var i funksjon i det gamle testamentet. Både visdomstale og kunnskapstale og profetisk tale. Det var kraft til å gjøre under, det var troens gave, det var nådegaver til å helbrede. Det var vel egentlig bare to gaver, og det var evnen til å prøve å bedømme ånder. Det var vel egentlig bare to gaver som ikke var i funksjon i den gamle testamentlige tid, og det var tunger og tydning, som er noen nye gaver som har kommet med åndsutgydelsen i den nye pakt. Men de fortsatte ikke med det, står det. Fordi at det at de fikk den salvelsen gjorde at de talte profetisk, men de ble ikke profeter ved det. Du blir ikke profet ved å tale profetisk. Men den salvelsen kan komme over deg, så du kan tale profetisk, selv om ikke du har den profetiske tjenesten. Det som er tilfellet med mange pastorer og ledere, det er at de kan segne under denne langtidsbyrden. Og det er ikke noe ukjent fenomen, men det er veldig vanlig. Og derfor så ser du det at Moses, han hadde fått disse 70, men han hadde også noen som sto han helt nær. Og det var to stykker spesielt som sto Moses nær,
Og det var Aron, og så var det Hur. Og hvis du leser 2. Mosebok, det 17. kapittel, så står det at i Refidim gikk amalekittene til kamp mot Israel, og Moses stilte seg opp på toppen av høyden med Guds stav i hånden. Og så lenge Moses holdt hånden oppe, så hadde israelittene overtaket. Men så snart han lot hånden synke, så fikk fienden overtaket. Skjønner, det å være en leder som kan ha løftede hender, det er veldig viktig. Men hvis du er der innenfor Gud i bønn, og du har hendene løftet, så kan du oppleve som Moses, han ble trøtt i hendene. Og det står i Guds ord, da Moses ble trøtt i hendene, så fant de noen, og det var to stykker som da gikk i aksjon, og det var Aron og Hur. Og de fant en stein og plasserte den under ham, og så satte han seg på den. Så der satt han på den steinen, og så hadde han hendene løftet, og så satt Aron seg på den ene siden og holdt den ene armen, og Hur satte seg på den andre siden og holdt den andre armen. Og det står at Aron og Hur støttet hendene hans, en på hver side. Og da var hendene hans støe, helt til solen gikk ned. Og det står, Josva slo ned amalekittene og deres herd her med sverd. Hva var det som var tilfellet her? Det var egentlig fire ledere som sto sammen. Det var Moses, og så var det Josva. Men så hadde de også Aron og Hur. Og du skjønner, det firkløveret der, det gjorde at Israel seiret som bare den. Og så lenge de sto sammen, så var seieren der. Det djevelen er veldig redd for, det er at det skal være ledere i den lokale menighet som står sammen, som er med å løfte hverandres hender, og som i salvelsen av den hellige ånd kan være med å gjøre at seieret vinnes for Guds rike. Dette, det sier du, ja, det står i Det gamle testamentet. Ja, jeg er så glad for jeg har Det gamle testamentet. Ellers så hadde jeg jo hatt en maltraktert bibel. Hadde ikke hatt noe særlig mening i Det nye testamentet uten Det gamle. Så jeg priser Herren for det. Men denne sannheten, den finner du også i Det nye testamentet. Og vi kunne tenke som så at Paulus, han var så utrustet av Herren. Han som skrev dette her til menigheten, eller til Timotius, at han kunne ha den nødvendige utrustningen i bønn alene. Men du skal legge merke til, hvis du ser i Filippebrevet, det andre kapittel, og i vers 29, så står det noe spennende. Nei, vers 25. For der sier Paulus, Filippebrevet 2, 25, «Jeg har også funnet det nødvendig å sende Epafroditus tilbake til dere.» Og så legg merke til hva denne Epafroditus var for Paulus. «Han er min bror. Han er min medarbeider.» Og så er det en titel til. Han er min stridskamerat. Stridskamerat. Og det hadde Paulus notert seg. Han var hans bror, han var hans medarbeider, men han var noe mer. Han var en som sto med han i striden når det gjaldt bønn. Derfor var han hans stridskamerat.
Og jeg synes det uttrykket var helt praktfullt. Og jeg tenkte, Herre, la meg få flere slike stridskamerater. Han nevner en til ved navn, og det er i brevet til Filemon, og det er det eneste stedet hvor han er nevnt. Og der nevnes Arkippos, og Paulus sier stridskamerat. Så han hadde i hvert fall to som han spesielt nevnte. Det var denne Epafroditus, og så var det Arkippos. Det var stridskamerater. Og så er spørsmålet da, vil du være en salvet bønnebyrdebærer? Kanskje Gud kaller deg til å være en stridskamerat? En som kan stå sammen for å være med og føre Guds rike gjennom til seier? Og jeg er veldig glad for at den hellige ånd, den har en utrustning som du trenger, og som du er i behov av, om du ønsker å være en sånn en som bærer bønnebyrder. Enten det er impulsbyrden. Du kan gjerne si det etter du har hørt på budskapet i kveld. Herre, jeg vil gjerne være en del av akuttberedskapen her i Notodden. Så kan jeg si deg, det er ikke lenge før Herren kommer til å minne deg. Han kommer til å minne deg, for det er manko på det. Men du og jeg kan være en av dem som kan oppfange den hellige ånds akuttrop. Og så vil Herren ha flere med som kan være med å bære langtidsbyrden, og be for Notodden, og be for menigheten, be for nabolaget. Og tenk også på din ufrelste familie. De behøver forbønn hele tiden. Jeg har kjent i den senere år, så har jeg kjent en ledelse til å knytte kontakt med slektinger. Og det har med at jeg har kjent at Gud har kalt meg til å være med og be for dem. Ikke bare be for familien, for barn og barnebarn, og svigerbarn og oldebarn, og min bror, men også øvrige slektinger. Jeg har ikke gått inn i noe sånn veldig slektsgranskning på det, men jeg opplever at Herren leder meg i kontakt med dem. Jeg har fått flere venner av dem på sosiale medier, og jeg har dem innenfor Herren i bønn. Og jeg er veldig glad for det, og jeg tror faktisk, kanskje for noen av dems vedkommende, så kan det hende jeg er den eneste som ber akkurat for dem. Skjønner, det er forferdelig å leve i dag uten å ha noen som regelmessig ber for dem. Og der kan du være med og gjøre forskjellen. Det er ikke sikkert de går på møter, det er sikkert de har et personlig standpunkt til Herren enda, men det at du ber for dem, det gjør at hele tiden vil Herren bli minnet om dem, og så vil en hellig ånd arbeide på dem, og så kan veldige ting skje fordi du ber. Amen. Og så vil jeg si igjen, la oss be for lederne i landet vårt. Jeg har ikke stemt på de politiske partiene som har regjeringsmakten i dag, men jeg er kalt til å be for dem. Skjønner, noen ganger så kan du bli veldig provosert over ledere når de står fram, for noen ganger så er de jo så, ja, det er jo så toppmålt av dårskap, at du kan lure på hva i all verden gjør de der. Da behøver de i hvert fall forbønn. Altså, jo dummere de er, jo mer trenger vi å be for dem. Amen. Og jeg tror Herren kaller deg og meg til å være blant dem som ikke først og fremst kritiserer og sender ut veldige sånne bannbuller imot dem,
og truer dem med det ene og det andre, men ber for dem. Gjør som det står her. Bærer fram for Herren dem i bønn og påkallelse, i forbønn og takk for alle mennesker. Og nå har vi fortsatt konge, og vi har et kongehus, og de trenger forbønn. Og vi har et storting som trenger forbønn. Vi har en regjering som trenger forbønn. Vi har et lokalt lederskap her som trenger forbønn. Jeg har jo ordføreren her, er jo egentlig med i nabolaget vårt, så hun er gjenstand for det. Og jeg vil fortsette å be, fortsatt, for dem, og jeg tror det fungerer. Det fungerer. Og det er der som en langtidsbyrde som Herren har lagt på deg til å være med og be for disse lederne i landet vårt nå. Kan hende du også følger litt med i den internasjonale situasjonen, så kan jeg si deg det at situasjonen i Ukraina og Russland og Europa, den kaller oss til bønn. Det er fint at vi er innstillt på å være med og hjelpe. Nå er en av våre av gårde igjen for å hente nye flyktninger fra Ukraina. Og vi støtter det arbeidet økonomisk, men vi ønsker også å være med og be for det arbeidet. Og be for alle de som er involvert i det. For vi kan forandre ting ved bønn. Og jeg tror Herren har en salvelse for oss i kveld. Han vil gjerne salve deg og meg til å være aktivt med og bære disse bønnebyrdene. Og jeg skal avslutte med et ord som, og jeg fikk nytt lys over det igjen i dag når jeg måtte lese det, det er det som står i profeten Zakaria, det 12. kapittel og det 10. vers. Og det er jo en profeti om noe som skal skje. Men der står det, men over Davids hus og over dem som bor i Jerusalem øser jeg ut en nådens og bønnens ånd. Og det uttrykket på den hellige ånd, legg merke til hva som kommer først, nådens, og så kommer bønnens ånd. Og det er en spesialitet altså som den hellige ånd har. Spesielt for deg og meg som vil være med og bære bønnebyrder, da vil Herren kunne salve deg og meg med nådens og bønnens ånd. Nå vet jeg at dette peker fram til den dagen da Israel skal bli frelst. Og vet du egentlig hva det står der i Zakaria, det 12. kapittel og det 10. verset, etterpå det at Gud sier over Davids hus og over dem som bor i Jerusalem, øser jeg ut en nådens og bønnens ånd. Og hva står det da? Da skal de se på meg, på ham som de har gjennomboret. Så det peker altså helt fram til Jesus synlige komme. Når Jesus kommer sammen med sin menighet ned på Oljeberget for å fullstendig knuse de antikristelige armeene som har samlet seg rundt Jerusalem og vil utslette Israel fra jordens overflate, så kommer Israels konge, og han kommer sammen med sin menighet ned på Oljeberget. Og det som skjer da når han kommer, det er at da er nådens og bønnens ånd utøst over de som bor i Jerusalem. Da er den utøst over de som bor i Jerusalem og over Davids hus, så er den bønnens og nådens ånd. Så du kan gjerne si det sånn at når Jesus kommer ned på Oljeberget, så kommer han midt i et bønnemøte. Han kommer midt i et bønnemøte. Og et helt spesielt sådan. Og da står det at da skal de se på meg, på ham som de har gjennomboret. Og i innledningen til Johannes åpenbaring så nevnes det her igjen. For der står det i det første kapitlet, så står det,
Se, han kommer med skyene. Hvert øye skal se ham. Dette er ikke menighetens bortrykkelse. Fordi at verden vil ikke se Jesus når han kommer for å hente menigheten hjem. Men når han kommer etter den store trengsel, eller ved avslutningen av den, når slaget på Armageddon er en realitet, og Israel skal bli frelst, da står det, hvert øye skal se ham. Og så legges det til, også de som har gjennomboret han. Og alle folkeslag på jorden skal bryte ut i klagerop over han. Og hvem er det som taler her? Det er Herren. Det er Alfa og Omega, Herren Gud, han som er, og som var, og som kommer, den allmektige. Det som Herren gjør nå, i denne tid, er at han øser sin ånd ut over alle mennesker over hele jorda, på en sterkere måte nå enn han gjorde på pinsedag. Og du vet, hvordan var det den hellige ånd kom på pinsedag? Hva kom han på? Han kom på et bønnemøte. Ja. Nådens og bønnens ånd var utøst over disiplene, over de 120. Det var derfor de var på salen. Og så kommer den hellige ånd og utgydes over dem. Og jeg tror at Herren igjen nå, ved avslutningen av menighetens tidshusholdning, så vil han forsterke utgydelsen av den hellige ånd. Og med det så kommer også en salvelse av nådens og bønnens ånd. Du merker det på mennesker som har den salvelsen. Det er ikke bare at du kan høre det når de ber, men du kan merke det, at det er en spesiell nåde over dem, og det er en spesiell salvelse av bønn over dem. Og Gud vil at du og jeg skal være slike, for at vi skal være med å bære disse bønnebyrdene til Jesus, og at han kan få åpenbare sin herlighet. Han kan få komme til. Amen. Både du som er her nå, det sede i salen, og dere som senere får budskapet her, så har Herren en hilsen til deg. Han vil at du skal være med iblant dem som bærer disse bønnebyrdene. Både at du er tilgjengelig for impulsbyrden, og at du også får stadig mer kraft og styrke til å bære langtidsbyrden. For det går igjennom til seier, vet du. For Gud hører bønn. Gud svarer på bønn. Det er mange omkring deg som står for tur til å bli frelst. Det er flere i din familie som kommer til å bli frelst i løpet av kort tid. Jeg kunne faktisk tidfeste det. Men det vil skje i løpet av kort tid. Så vil du se flere av de du har bedt for lenge kommer til å bli frelst. Herren kommer til å gripe inn. Og når han først griper inn, så kan ting skje fort. Da kan hele situasjonen forandres i et øyeblikk. Tenk bare på hvilken forandring det blir når Jesus stiger ned på Oljeberget. Tenk hvilken forandring det blir. For det som skjer, det er at de av Israel som ser opp til han, de kommer til å ta imot Jesus som sin Messias. Og det folket kommer til å bli født på ny, på en dag. Og så kommer Antikrist og alle hans hærer til å bli fullstendig avvæpnet og miste all sin makt. Og de første som da blir kastet i ildsjøen, det er Antikrist og den falske profet. Og så kommer djevelen etter, han skal være en tid i avgrunnens hule, i abyssen i 1000 år. Og så begynner kongen å regjere fra Jerusalem. Og da blir hele denne verden, den blir som en Edens hage. Den freden kommer til å forplante seg, ikke bare blant alle mennesker, men den kommer til å forplante seg til og med i dyreriket. Sånn at ikke det blir farlig for småbarna å leke der hvor huggormen har sin hule. Du vet, nå på denne tiden så kommer de fram, og det er ikke noe koselig å få de alt for nære, men den dagen så kommer det til å være eliminert, og der kommer bjørn og ku til å beite sammen, og ulven og lammet kommer til å kose seg sammen.
Tenk for en dag. Og det er når Jesus kommer at det skjer. Og tenk hva han kan gjøre av forandring i familien din når han bare får komme til. Det bør gi deg stor frimodighet til å stå på og ikke gi opp. Og jeg kjenner for min egen del, og jeg vil gjerne ha flere stridskamerater. Jeg trenger Aron og Hur, og jeg trenger flere som kan stå med i det jeg skal gjøre videre. For derfor er jeg her, for min tid er ikke omme. Og jeg ønsker å være en som ser at Guds rike går fram som aldri før. At flere blir frelst, at syke blir helbreda, at mennesker blir døpt i den hellige ånd, og at Guds rike går fram, både her, lokalt og nasjonalt og globalt. Hvorfor vil jeg det? Fordi Gud vil det. Fordi Gud vil det. Når du ber om det som ligger på Guds hjerte, da vil du alltid få bønnesvar. Du vil alltid få bønnesvar. Du har aldri bedt en bønn som Gud har hatt i sitt hjerte og som han har følt for, som ikke han vil besvare. Og den hellige ånd vil hjelpe deg. Far i himmelen, jeg takker deg for ditt ord. Takker deg for det var en hilsen ifra deg i denne tid. Ikke for at vi skulle nå gå hjem med en tung byrde på oss, men vi skulle gå hjem med en frisk salvelse av nådens og bønnens ånd, som gjør at vi sier ja, vi vil være med, Herre. Vi vil være med og bære byrden. Vi vil se det at mennesker kommer til deg og blir frelst. Vi vil se en forandring i vår familie, i vårt nabolag, i den byen vi bor i, og i det landet vi er en del av. Vi ønsker å se, Herre, at du åpenbarer deg i din herlighet til frelse og forvandling. Du er redningen, Herre, og jeg priser deg for at du er ikke vond å be. Jeg lover ditt navn, ærer deg. Ber om en utgytelse av den hellige ånd akkurat nå. Ber om en større salvelse over meg. Og jeg ber om en større salvelse over alle oss som er her, og de som hører budskapet. I Jesu navn. Amen. Noen ganger så har jeg gitt deg akuttmeldinger, sier Herren. Og du skal lære deg å gjenkjenne min stemme. For du kan ikke ta på deg all nøden som er omkring deg. Men det er noe som jeg minner deg om, og som jeg spesielt gir deg en innskytelse til, en impuls fra himmelen. Og er du da lydig, sier Herren, så vil mennesket kunne bli reddet, både ifra åndelig død, og ifra fysisk død, og ifra mye ulykke som ellers ville ramme dem. Salig er dere som i hjemmet står sammen og ber. For der vil min herlighet kunne virke, sier Gud. Der vil hele familien være under en beskyttelse ifra himmelen. Jeg har sagt i mitt ord at de som ikke er frelst, de er helliget ved de troende som er der og som ber. Det er en innflytelse over dine barn og over dine søsken og over din familie som de ikke kommer utenom. Og du behøver ikke å prakke noe på dem, men du kan bare være med å forløse min hellige ånds kraft over dem. Jeg ønsker at du skal være en av dem som er med på å holde armene oppe til de som er fremst i striden. Jeg ønsker at du skal være en som er med på det bærelaget, som holder hendene oppe. Det er ikke din oppgave å kritisere dem, men det er din oppgave å være med og støtte dem i din bønn, og stride sammen med dem imot den onde som vil prøve å ta knekken på dem.
Og da skal du få oppleve en velsignelse, sier Gud. Himmelen skal notere navnet ditt, at du er blant dem, stridskameratene, som er med og løfter lederne i bønn for nådetronen, og du vil få oppleve en spesiell salvelse av min hellige ånd til akkurat det, sier Herren. Amen. Det er tid, sier Herren, for deg til å løfte dine hender imot himmelen. Det er tid for deg til å åpne opp for det som kommer ifra min nådetrone. For jeg kommer til deg, sier Herren, med nådens og bønnens ånd. Jeg kommer til deg med ny kraft og med ny styrke. Du kan bare åpne deg, sier Herren, for det er ikke sånn at himmelen er lukket. Det er ingen kraftkrise i himmelen. Det er ingen mangel på levende vann, sier Gud. Det er overflod. Og hvis det er mange behov rundt deg, sier Herren, så er det ikke for at du skal bli frustrert og fortvila, men det er for at du skal gjøre krav på mer av den himmelske kraften. Du trenger mer av min kraft og min salvelse. Du trenger mer av min nåde og bønneånd, så du kan være med å bære byrden, og du kan være med å se at det bryter igjennom. Du gir ikke opp, men du fortsetter å be inntil at det bryter igjennom. Og jeg vil bruke deg, sier Herren i denne tid. Jeg har ingen andre i den sammenhengen enn akkurat deg. Det er deg som jeg vil salve til å være en kanal for min legedom og kraft. Det er en krig som raser i denne verden. Og det er ikke bare en krig med militær makt, men det er i den åndelige verden, det er i den annen himmel, selve striden foregår. Og derfor så vil jeg at du skal ta på deg min fulle rustning, og at min hellige kraft kan være over deg, sånn at du kan stå deg mot djevelens lumske angrep, og du kan være en overvinner. Det er ikke meningen at fienden skal seire over min menighet. Jeg har sagt, dødsrikets porter skal ikke få makt over den. Og det er ikke meningen at du skal være et bytte for den onde, men du skal være en som gjør at mennesket blir befridd ifra hans makt, sier Gud. Derfor så engasjer deg i det. La meg få salve deg. La meg få gi deg frimodighet, så du er en av dem som drar himmelens velsignelse ned over deg, over dine omgivelser. Amen.